Jo, gutta, hjertelig velkommen til en ny motovlogg. I dag så skal vi dra på bakhjulet, og vi skal finne babes. Jo, gutta, i dag skal han ta pottsmell. Kom igjen da. Vi går ikke. Ikke gjør det. Jeg får ikke. Kom igjen. Ok, yo, folkens, velkommen tilbake til en ny video! Og jeg kjører EXE nå, og dere har ikke fått sett kjørevideoen med CBR-en. Men det kommer videoer i denne videoen her av at jeg kjører CBR, vi var på langtur. Så jeg tenkte å smelle inn noen klipp, jeg er på etter wheelie practice. Jeg har ikke kjørt EXE på et par dager nå, så... Men jeg tenkte bare å smelle inn noen klipp inni her. Av... CBR-en. Oi. Ja. Yeah! Oh! Nei, deilig. Hashtag Montebello life. I didn't choose Montebello life, the Montebello life choose me. Oi. Jeg var på tur med CBR-en, og vi kjørte sånn 300 kilometer eller noe. Det var nice. Det var god å kjøre, og alt virket bra. Så det er nice, jeg er fornøyd med stikkeren foreløpig. Deilig å ha noe å kunne kjøre tur med, men jeg merker at det er deilig å være tilbake igjen på EXE-en, selv om jeg ikke har kjørt så mye med CBR-en. Jeg har bare kjørt et par ture med den. Men det er deilig å være på EXE-en igjen også. Jeg må si at dette er fortsatt favorittstikkeren uansett, liksom, så... Åh nei, jeg kommer ikke til å selge EXE-en, selv om jeg kjøpte CBR-en. Jeg har fått en del spørsmål om det, bare heftig bil, da. Alle bare, skal du selge EXE-en, skal du selge EXE-en? Nei, jeg skal ikke selge EXE-en. Vi skal ta vare på EXE-en, så... Så det er nice, og så må dere selvfølgelig huske å gå og sjekke ut... Forrige videoen min, eller videoen før der igjen, jeg er litt usikker på når den her kommer, så... Det er en giveaway, så hvis dere vil joine den, så må dere kjappe dere, fordi det er mest sannsynlig ikke lenge til når videoen her kommer til, for den giveawayen slutter 12. juli. Jeg er ikke helt sikker, men det står i beskrivelsen, holdt jeg på å si. Det står i kommentarfeltet, så jeg... Det er i hvert fall fredag, så... Fredag 12. juli, eller et eller annet rundt her. Så dere må kjappe dere, gå inn og se hva dere må gjøre for å bli inn på den giveawayen. Yeah, so that's nice. Og så skal vi få sett, og vi kan få prøve noen lettsykler, eller noen andre sykler. Fok meg gjerne opp med en melding på... På Snap. Snappen og Insta står sikkert på skjermen nå. Ok gutta, så vi skulle ha wheelie practice, men det ble litt dårlig, vi...
Så da stikker jeg tilbake den etterpå, som er litt wheelie practice, men vi skal ut og kjøre med noen folk. Deilig, deilig. Men uansett, folkens, jeg vet ikke om jeg filmer enda gang, altså. Husk, legg en like, kommentar, subscribe hvis dere liker videoer som dette, så snakker vi i neste video!